Ja, oppgave 4.2, da skal vi løse oppgave E, F, G, H og I. Og igjen så skal vi enten derivere, eller så skal vi finne stigningstall eller lignende. Oppgave E er en ren derivasjonsoppgave. Så vi har gitt H av Z. Det første vi må gjøre er å få funksjonen på rett form. Så vi kan bruke pilmetoden her for å gange inn Z i annen leddet, slik at vi får det på hovedformen. DH, DZ er lik den deriverte av hva for noe? Jo, Z i annen ganger Z i tredje, det er Z i femte. Så det er en tredjedel Z i femte. Minus Z i annen ganger 8Z er minus 8Z i tredje. Husk at de bare summerer potensene. Husk at det står Z i ente der. Ok, derivere en funksjon her er ganske greit. Koeffisient ganger eksponent. 1 tredjedel ganger 5 er 5 tredjedel. Z, 5 minus 1 er 4. Minus 8 ganger 3, 24. Sett oppe i de 3 minus 1, som er 2. Ferdig. F. Ok, interessant. Nå har vi en tolkning bak hva funksjonen er. Funksjonen representerer en posisjon. Og vi har da minus Z i annen. Pluss 4t minus 1. Så spør vi, hva er hastigheten etter ett sekund? Vi kan tenke oss at vi kaster en kule, og så følger den kula en parabel. Da får vi en sånn ligning som dette her. Og så spør vi da, hva er hastigheten etter ett sekund? Det vil da være den deriverte av posisjon. Så hastighet. Er lik S derivert av T. Ok, da kan vi nå derivere den da. D, dt av minus T i annen pluss 4T minus 1. Minus T i annen, det blir minus 2T. Pluss 4T, det blir bare 4. Pluss 4 og minus 0 er borte. Etter ett sekund så må vi da sette inn hva hastigheten er etter ett sekund, så da får vi S derivert av T, som vi gjerne kaller for i punktet etter ett sekund, altså etter 1, som vi kaller gjerne for V av T, da, altså velocity eller hastighet, er da lik minus 2 ganger 1 pluss 4, som er 2. Så hastigheten er da 2. For eksempel meter per sekund, hvis meter er da enheten her i posisjon. Oppgave G. Deriver H av Q, hvor vi har gitt dette uttrykket her. Og igjen så må vi bruke pilmetoden her for å gange inn. Men nå har vi litt eklere uttrykk her. Vi må da benytte oss av... Det skal være 2 i annen der. Vi skal benytte oss av omskrivning til potens. Så D av H, DQ, er lik D, DQ av hva for noe? Ja, vi vet jo at kvadratrot det er det samme som å oppe i en halte, og så står det 3 der fra før, så det blir Q3 halve. Så da har vi 2... Q3 halve ganger Q i annen. Så nå ganger jeg den inn her. Tok 2-tallet først. Og så står det minus, og så er det Q3 halve. For det er det samme som den der. Ganger Q, men det er det samme som Q i ente. Nå skal vi summere disse eksponentene her.
Så da får vi d, d, q av 2 q, og da er det 3 halve pluss 2, men det er det samme som 4 todel. Sånn. Minus q, 3 halve pluss 1, men det er det samme som 2 todel. Sånn. Der tar vi litt elementær brøkregning i samme slengen. Dette blir lik. Den deriverte av 2. Her blir det 3 pluss 4, det er 7 halve. Minus 3 pluss 2 er 5. Sånn. Og vipp, da er vi klart til å bruke hovedformelen. Den ganger den, 2 ganger 7 todel, da stryker vi bare 2-tallet, så får vi 7. Så vi får da 7q. 7 halve. Men så skal vi da trekke fra 1, men 1 er det samme som minus 2 delt på 2. Så da har vi tatt d-leddet. Nå skal vi da derivere d-leddet. Så da får vi minus 5 halve ganger 1. Det blir da minus 5 halve her. Q, 5 halve, minus 1, men det er fremdeles 2 delt på 2. Da får vi 7 q, 7 halve minus 2 halve, det er 5 halve. Minus 5 halve q, 5 halve minus 2 halve er 3 halve. Skal vi skrive om på kvadratrot igjen? Så får vi da 7 kvadratrota av q femte, for halve blir jo da kvadratrota, minus 5 halve kvadratrota av q i tredje, som er da svaret. Ups. H, som funksjon av y. Ja, sorry. Oppgave h er det. Oppgave h. J av y, hvor vi har da n, y, n opp ganger n pluss halve. Husk at n er da en konstant her, så vi skal da tenke på den som en konstant. Deriverer vi j, det j med hensyn på y er lik det. Det y av n, y, n pluss 2. Ja, skal bruke hovedformelen her. Da skal vi ta koeffisient gange eksponent. Da får vi n gange parentes n pluss 2 gange y opphøyd i n pluss 2 minus 1, som er n pluss 1. Så den var ganske grei ifra hovedformelen. Siste oppgave er ganske enkel. Vi skal derivere k her, som er 7. kvadratrota av x. Da får vi d, k, d, x, som er da lik d, d, x av 7. kvadratrota x, men det er det samme som x opphøyd i 1 delt på 7. Her bruker vi hovedformel. 1, da får vi da 1 ganger 7 ganger x. 1 sjuendel minus 1, men 1 er det samme som 7 sjuendel her. Da får vi 1 sjuendel x, og så blir det 1 minus 7 oppi der. Det blir minus 6, vi får altså 1 sjuendel x hopper det i minus 6 sjuendel. Skrevet som kvadratrot og bruker kjelleromskriving, så får vi
1 deler på 7, og så er det da 7. kvadratrota av x opphøyd i 6.